Altså det som ikke har forandret seg på de siste ukene er jo at norske minstepensjonister og uføretrygdede har ikke blitt noe rikere. Og vi skal ha ganske høy lønn hvis vi står her og påstår at det ikke er alvorlig for folk når strømprisen er på 6 kroner. Og det også er alvorlig for er jo norsk industri. Og jeg godtar ikke premissen om at den eneste måten Norge eksporterer kraft på er hvis vi eksporterer det i kilowattimer strøm. Når vi produserer stål, aluminium i prosessindustrien i Norge på verdens mest fornybare og klimavennlige måte, så produserer vi råvarer som Europa trenger, og hvem andre produserer de råvarene? Det er jo Russland. Så det at vi skal legge ned vår egen foredlingsindustri av kraft i Norge for å eksportere kraften, er jo ikke nødvendigvis noen løsning på å gjøre Europa og verden mindre avhengig av Russland. Så jeg godtar ikke at det kun er strøm som er eksporten. Vi eksporterer faktisk kraften vår, men i videreforedlet har skinnende metallsform.